Da er jeg så heldig å ha fått med meg Åse Midtbø Aas, som er pedagogisk veileder i Dysleksi Norge. Velkommen, Åsne. Takk for det. Du, jeg lurer på, hva legger du i dysleksivennlig skole, og hva skal til for å få kalle seg en dysleksivennlig skole? Dysleksivennlig skole er en ordning som Dysleksi Norge har jobbet med i snart 15 år, som rett og slett går på å sertifisere skoler på følgende. De har gode rutiner og god kompetanse på det å finne dem elevene som har lese- og skrivevansker, har jo matematikkvansker og språkvansker. Og så gjelder det selvfølgelig det å sette inn riktig tiltak, og i det være ordentlig gode på den digitale verktøykassa. Og det er liksom kjernen i den dysleksivennlige skolen. Hva føler du er de største utfordringene som skolen møter i denne prosessen? Nå har jeg jobbet med dette her i 12 år og kjent problemområdet i mange flere år. Og min bakgrunn jo fra skolen selv og har jobbet også som rektor. Og jeg så ganske fort når jeg kom inn på det fagområdet her at det er systematikken som er den ene utfordringen, og den andre utfordringen er kompetansen. For det jo sånn at veldig mange av oss ikke har hatt noe om det her i lærerutdanningen vår. Og dette her jo elever som sitter i alle klasserom. Så det å få opp kompetansen hos alle lærere, ikke bare hos spesialpedagogen, og det at en skole har gode rutiner for hva læreren skal kikke etter, og ikke minst hva en skal gjøre for å støtte disse elevene i klasserommet, det er der det svikter ofte. Og da blir praksis veldig forskjellig, og det møter sikkert du også når du ute i skolen eller møter studenter, at praksisområdet forskjellig, og fortsatt i 2021 så sliter vi både med sen utredning, kanskje elever som ikke får greie på at de har dysleksi før de kommer på høyskolen eller universitet. Og så er det jo ofte det som du jobber med, at disse elevene får jo ofte en PC og kanskje også hjelpeprogrammer eller lese- og skrivestøttende programmer, men ofte så mangler det system på det å lære opp eleven, lære opp lærerne og ikke minst hjelpe elevene å bli selvstendige sånn at det virkelig blir god hjelp da, og ikke bare en ekstra byrde. Du har vært inne på en del av suksesskriteriene allerede, men hvis du skal ramse opp suksesskriterier for våre studenter som i stor grad er lærere ute i skolen, og som ofte får ansvaret for å tilrettelegge undervisningen, hva er dine suksesskriterier for å lykkes? For det første så må du, for det om du ikke har spesialpedagogisk kompetanse og har det som fag, hvis du bare eller er helt vanlig lærer i en helt andre ting, så må du vite hva det her for noe, og du må vite de viktigste kjennetegnene her, slik at du kan plukke ut dem elevene som trenger den hjelpen. Og så må du kunne noe om hvordan den tilpassede opplæringen i klasserommet skal være, for at det skal være optimalt for disse elevene. Det kan være alt fra hvordan du jobber på en tavle, hvordan du systematiserer lærestoffet din, hvordan du underviser, og ikke minst i forhold til hvordan du strukturerer fagstoffet. Og så vil jeg si at du må sette deg inn i hva som eleven styrker. For elever med dysleksi har alltid et styrkeområde. Så det å ta for seg, finne ut hvordan lærer denne eleven best, det er nøkkelen til suksess.